Hvordan blir årets 17. mai? Det blir litt spesiell. Det blir en liten opptreden her for oss, og så blir det litt spilling ut på dagen. Det er det for dem som er på bo- og servicesenteret. Og ellers så blir det faktisk ikke noe marsjering for første gang. Hvordan blir det en 17. mai uten den virkelige store tradisjonen for musikken? Det blir spesielt, men sånn er det i år. Så får vi ta det av neste år. Men en ting er jo som du pleier da. Været på 17. mai, det er sjelden bra i Folldalen, uansett samfunnssituasjon. Ja, jo da. Du har ikke levd lenge nok, du gutt. Det hender er godvær, men jeg er vant til at det kan være litt slik kald nordavind. Men for dere musikere som stort sett er opptatt med musikk hele 17. mai, altså, hva skal dere bruke dagen på? Nei, det blir vel familie og... For noen til oss så blir det nok fjøs, men slik er det nå. Men vi kan ikke stå her med Jan Nisjaren i hele dag, selv om det hadde vært veldig gøy. Vi skal videre til Folldals kulturelle storstue, der Geir Olav og Kristin venter på oss. Velkommen til denne spesielle 17. mai-sendingen i Folldal. Kjære folldøler og alle som er glad i denne vakre fjellbygden vår. Tok nå godt imot dagens hovedgjest, ordfører Kristin Langkjerne. Sånn! Det blir litt spesielt det du og jeg skal gjøre i dag sammen med mange andre sambygdinger. Ja, det gjør det. Dette ble jo en annerledes måte å skulle feire 17. mai på. Ja, det er nesten litt rart å tenke på, altså. Men nå har jo de siste ukene dreid seg om koronaen. Det har vært annerledes dager for oss alle. Og så ble det en annerledes 17. mai også. Men det er jo sånn da, at når det først ble sånn, så tenker jeg at det er nesten litt spennende så, det vi skal prøve oss på da. I hvert fall så synes jeg det. Ja, og det er veldig spennende å gjøre noe som man ikke har gjort før. Rett og slett å logge en 17. mai for folket på en digital måte. Og så er vant til at oss går i grendene, går i tog, roper hurra, er inne på grendehusene og et og drikk og koser oss. Og her må oss rett og slett ha stor distanse til folket. Ja. Ja, det er det. Og så tror jeg at i hvert fall så kjente nok jeg litt på, det var liksom først på mars, at oss virkelig begynte å måtte ta inn over oss og gjøre de grepene vi måtte gjøre. Og samfunnet ble stengt ned, og så ble det den hektiske vukke. Og så kom oss jo litt sånn her utover i aprilen, og så begynner man å tenke, ja, men hvordan skal vi egentlig gjøre det med 17. mai? Og da tenkte jeg at, å, dette ser jo ikke ut til at vi kan klare å få gjort sånn som vi har gjort det før. Og hva kan alternativet være? Og da synes jeg det er ganske spennende det vi har prøvd oss på nå da. Gi en gave til folket, som skal faktisk være en digital TV-sending. En hel time på 17. mai.
og med bare bygda folk. Med bare bygda folk og med fine rammer da. Nei, det her blir, synes jeg blir et spennende prosjekt altså. Og jeg tror jo at det må være flere enn meg som kjenner også på at det skal bli artig med noe fylt på med litt sånn andre ting, at det har vært mange av oss som har kjent at vi mye mindre sosiale enn vi var før. Det har foregått mye mindre. Så jeg gleder meg til denne dagen, virkelig. Det gjør jeg jo, men jeg litt smånervøs også. Jeg har kanskje Nei. Ikke vært på det. Nei, men det er god egenskap, det. Jeg tror at jeg kjenner det litt, altså. Det er jo ovant, vet du, men nå har jeg bestemt meg for at så fine rammer som oss har, stansmessig skyss, rondom midt imot det fine bygdetunet vårt, da har jeg bare tenkt at nå må vi gjøre det beste ut av det. Nå. Vi har tenkt å vise frem en del bunner som vi kan se på 17. mai-feiring i Folldalen. Hun Solveig hun har det som vi kaller den gamle Østerdalsbunaden. Og den tok leikaringer og andre i bruk fra 20-tallet og fremover. Populær bunad. I 1930 så ville jeg gjerne ha en egen Folldalsbunad. Det var Syrsenflokken i Streitlin som var primus motor for å få i gang en bunad for Folldalen. Det var Rondane ungdomslag som sto for med det. Det var Jenny og Ingrid. Da har vi flere rutete stakkar i Folldalen, som vi har funnet rundt omkring på galan og har kopiert og logget bunad til. Den første vi presenterer, som om Øyfrid har, det er den som kalles Borkhusstakken. Det var Borghild Streitlin som fant den først på 50-tallet, og som ville logge bunatan og fikk sett den i produksjon. Ja, takk med Fred. Hun Åse har en annen rutete stakk fra Folldalen. Hun bor bort i Darslån og Åse, og jammen har hun fått seg en Darslå-stakk. Det var en gammel stakk som vi fikk i gave fra Darslå-slektet, en gang det var slektstemne her. Og da var det Agnes Sletten som begynte å veve stoff og sette den i produksjon. Nå er det nok ikke flere av Darslå-stakkene, men Åse hun var heldig og fikk en. Så tror jeg skal presentere meg selv med det samme, for at Emma har en rutete stakk, og den er fra Dalåsen. Det kom en gave til bygdetone etter de som heter Smørsigrid, som levde midt på 1800-tallet. Ja, vi har en runda stakk og ruta liv, som Anne Helge har. Det blir bruket i Gudbrandsdalen, og den er tradisjonell. Slik gikk det kledd i Gudbrandsdalen.
Og hun har trøye attåt, og det er veldig godt å ha i disse kalde tider. Så kommer Kristin og Sunniva, og de har kviknebunene. Og det er en bunad som ble produsert, ja, det begynte med den i 1928, bygger delvis på gamle plagg som de har funnet på Kvikne. Men så ble den liksom kommet til bruket, så på 60-tallet så setter den på nytt i produksjon. Og nå er det mange Kvikne-jenter som bruker den bunaden. Mannsbunaden som en Arne har, den er Elverum husflidslag som har stad for utformingen til. Og den er bygd på tradisjonelle gamle plagg som var i Nordøsterålen. Og den er da kopiert ganske nøyaktig de plaggene som var. Sjølluva hører med, det bruker den Arne. Fast, det er bra. Den mannsbunaden som var mye bruket før 1986, det er den med rutete vest som en Hans har. Og den bruket de faktisk tidlig på 1900-tallet. Det var så tidlig at da bruket gamle karer i Nordøsterålen slike klær med nikkers og med rutete vester. Hun Mari, hun kommer fra Østfold. Hun er stolt til å bære Østfoldbunnen sin. Den har da et brodert sjal, attåt. Og det er husflidsforeningen som har arbeidet fram den. Hun Bente, hun har trønderbunnen. Og den er utformet til tre lærinner i Trøndelag. Ragnar Rytter var den ene, og de gransket veldig mye gamle klær i Trøndelag, men de kom nå fram til at de ville ha noe som var heimegjort. Derfor så la de bort silke og fløyel, som de fant mye til. Og så vov de i damasktradisjon en vest og et førkle til trønderbunnen. Hun Bjørk, hun har Lundeby-drakte, Lundeby-bunnen. Det var en kunstmåler som heter Alf Lundeby, som komponerte den. Egentlig komponerte den til en 50-årsdag til en venninne. Men det viste seg at denne syntes den var så fin, og han ble sett i produksjon. Jeg tror ikke Alf Lundeby var klar over det med vinslet, men han var fra Våler i Solør. Derfor så er den populær i Solør, og det bruker han i Vestoppland med. Lundeby-bunnen. Her kommer Dovre-bunnen som Oeli har på seg. Den er da broderi der etter en lue som de fant på Tofte på Dovre. Og det er mange i folderen som har hatt den Dovre-drakte, Dovre-bunnen. Hun Gunvor, hun har Marion-bunnen. Det var utlyst en konkurranse i 46 om å få brodert bunnen for Nordøsterålen, for det syntes det var så størselig hvis ikke Nordøsterålen skulle ha brodert bunnen med. Og det kom inn fem forslag. Marion var den ene, Lødrup var den andre, men det viste seg ettertid at kanskje Marion ble seirende i den kampen. Og hun har ikke broderi fra en gammel stugu på Glomdalsmuseet, Ornstugu fra Alvdal. Hulda Garborg, hun var ivrig for at jentene skulle bruke bunnen. Og hun var i Hallingdal og ble veldig inspirert av Hallingbunnen. Så hun komponerte det som vi senere kallet for Hulda Garborg-drakt. Den var mye bruket til jentun rundt 1920. Jentun som gikk på folkehøgskolen broderte seg Hulda Garborg-drakt. De sydde det selve.
Sangkor tok de bruk som drakter, og leikaringen tok de bruk som drakter, og de seterbudeien hadde det som søndagsdrakt. Det var det Solveig som presenterte buna etter en tidligere slektning. Utsikt, og det klart, det jo nøkkelordet når man skal fortelle om historikken her. Anton Rabe, som kjent på en del operasjonsstuer, eller var kjent, han var krigskirurg i Polen under 2. verdenskrig. Men han hadde en annen lidenskap, i tillegg til det skjer i folk. Og det var gamle bygninger, og ivaretar gamle ting. Han hadde en unik interesse for det. Så han begynte jo å pysle med tanken om tyven før 2. verdenskrig. Og på slutten av krigen, så ble han jo sammen med en som heter Tore Segelke. Og hun var jo litt sånn imponert over utsiktspunktene til Rondane. Så det var vel da han bestemte seg for å bygge opp et tyn her. Det var ikke nok med det i Oslo eller i Vestmarka. Det måtte være her da, og det hadde med utsikt å gjøre. I 42 fikk han skjøte på tomten her. Og tidligere så var det ikke noen bygg annet enn en løe som står bak her, og så har du smien der. Den smien ble brukt av de tre gårdene, og den er vel forholdsvis gammel da. Den kan være fra 1800-tallet og litt tidligere. Så det var en felles smie da. Folkedal kommune var så heldig. I 1976, mener jeg, så donerte da Tore Segelke, som da var blitt enkefru, hele tynet til Folkedal kommune for en symbolsk sum, 100 kroner eller noe lignende. 17. mai, det er støtt sang og musikk, blant annet. Det er en festdag. Ja, det er vi enige om. Ja. Ja. I Folkedalen så har støtt hatt en bra musikkskole, eller kulturskole som det senere ble heit han. Det er vel en av de eldste i Norge? Ja, det tror jeg faktisk at også er en av de som etablerte kulturskole til de første kommunene som gjorde det. Og så er det jo enda mer moro å tenke på at oss i 2018 seilet helt opp på toppen da, som Norges kulturskole nummer 1. Det er jo fryktelig moro i denne lille bygda vår, må jeg si. Det er stas. Det er stas. Det er det. Det er så stor stas at oss vet også at det er mange, og veldig mange, gode kulturfolk, spesielt på sang og musikk, som rett og slett er utklekt fra oss kulturskolen i Folldal. Ja, jeg har tenkt på, vi har jo faktisk to nå, vet du, som går på Norges Musikkhøyskole. Det har oss. Fra Folldalen. Det har jeg med som tenkt litt over, at det tror jeg ikke kanskje vi får oppleve så mange ganger, at to går der samtidig også. Det må jeg si, det er imponerende å se hvilken nivå man kan holde. Og som har såpass alder på baken at oss har ført dem fra dem var bittersmå, sto der tannløs og sång og spilte, fram til i dag, når de da er på Musikkhøgskolen i Oslo. Ja. Og den ene, hvis oss nå har gjort riktige ting her, hun står oppe her nå, hun er klar til å synge for oss. Ikke sant? Jeg tror bare vi skal nyte det. Nå ser jeg atter slike fjell og dalar, som de jeg i min første ungdom såg. Og samme vind, den heite Pannasvalar, og gullet ligg på snjo som før det låg. Det er eit barnemål som til meg talar. Det gjør meg tankefull, men endå fjog. Med ungdomsminne er den tala blant